Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til min treningsvideoblogg. I dag har jeg dart på programmet. Dart er egentlig en aktivitet, så dette blir sykt. Her har jeg tre sånne dartpiller. De skal jeg treffe på denne blinken her. Det var det jeg hadde for i dag, folkens. Så hvis du vil spille dart, så er det bare sykt wow fetch. Og hvis du vil spille ordentlig wow dart, som de gjør, som det kalles pup dart da, så skaffe deg en sånn her. For sånn ser en ekte wow hashtag pup dart ut. Så det var det jeg hadde for i dag, folkens. Så ses neste gang på min wow hashtag første treningsvideo-vlogg.